Vi på vei til en nasjonalpark litt utenom det vanlige. Den ligger nemlig under vann. Blue Reef heter dette korallrevet, oppkalt etter en båt som er kne her for lenge siden. Rett under havoverflaten lever hundrevis av fiskearter, haier, havskilpadder og koraller. Og Julie skal ned og se alt dette for aller første gang. Hva er det så for noe? Det er sånn herlig ganske fisk, og masse koraller. Og masse fisk som samtidig sånn som her nærme vei. Det er skikkelig kult. Ja. Inne ved land ligger restene av Flagler's 100 år gamle jernbane og smuldrer opp. Rett ved siden av det som... Oi. Ta bort denne igjen. Det var høyt. Rett ved siden av det som i 1992 ble kåret til USAs fineste strand, Bahia Honda. Oi, se de skyene. Er det kjipe skyer her? Se der. Så vi må bare nibade, tror jeg.